avsnitt Klockan Troll. Ja, riktig god morgen, mine venner. Ja, det er fødselsdagen til Knut Johan i dag. Så den skålen i starten av dagens kaffeblogg, det er Knut Johans skål. Det er vel et av de menneskene jeg liker best i hele verden, for å si det sånn. Han var radiopirat. Bodde på Byhaugen. Vi var veldig unge den gangen. Det ble løye. Vi startet senere, når vi ble litt mer voksne, en lovlig radiostasjon sammen. Det er den som jeg har T-skjorten der, RFM. Det var en av de som var med på å starte den. Knut Johan var en veldig flink radiopirat, og det var ikke akkurat diskomusikk som var hovedsaken når vi sendte piratradio. Dere merker at jeg trenger mer kaffe, så mens jeg drikker litt mer kaffe, så kan jo dere ha en piratsending med Knut. Jeg tror for Jan Simonsen da trengte seg opp til han, og han er jo ivrig lytter av piratsendinger på FM, eller hva vi kanskje ikke kaller det, piratsendinger. Nei, radio er vel et riktig ord. Ja, riktig. Jeg er imponert når jeg hører på disse sendingene og sammenligner dette med NRK. Så det er ingen tvil om at de sendingene som lages på piratradioene i Stavanger-distriktet er helt annen måte profesjonelle enn det som går ut over eteren i monopolet. Til tross for de tekniske hjelpemidler som NRK har til rådighet. Det er mitt ærlige inntrykk. Ja, det var jo hyggelig det. Du hører ikke så mye på NRK, forstår jeg. Nei, mye ble det ikke. Det er noen ganske få gode programmer. Det er ekko, og det er ukeslutt. Og mitt inntrykk er at nærradioen, eller disse piratradioene, legger opp sine programmer i den samme stilen som disse. Det er ikke ukjent da at Fremskrittspartiet stiller seg meget positivt til piratvirksomhet. Jeg vet ikke hvor langt de tøyer seg med hensyn til å lovliggjøre dette her. Nei, det er klart at så lenge loven er slik at det ikke er tillatt, så kan ikke jeg som ansvarlig politiker gudde si at jeg støtter piratvirksomheten. Men jeg kan si at vi vil gjøre det vi kan for å gjøre en slik virksomhet legal. Ja, da må vi jo legge til at Jan Simonsen står på Fremskrittspartiet liste som nummer to, for de som ikke visste det. Vi har også fått nyss til at du har fått deg ny jobb. Ja, det stemmer. Nå etter valget, så har jeg ikke hatt noe arbeid, så jeg var veldig glad for at jeg fikk tilbud til å jobbe i som et blad som tar for seg alle problemstillingene omkring det. Ja, tror du de kommer til å ta opp omkring NRK-monopolet og opphevelsen av det? Jeg tror vi kommer til å pensle inn på dette her med TV og NRK i en viss grad, selv om hovedsaken dreier seg om det. Litt TV. Du føler ikke på noen måte at du er behagelig til å bli intervjuet om et emne som er så vidt ulovlig som dette her da er? Nei, dette med piratradio, det er jo en virksomhet som ikke er til skade for noen mennesker. Og skulle være helt ufarlig, tvert imot glede for mange. Så jeg ser ikke på det som noe farlig. Dette med å drive med å sende ulovlig, vel, det som jeg har sagt, så kan jeg ikke gå ut og støtte det, for det er det nå en gang forbudt. Men det er ikke verre enn å kjøre i 90 kilometer med bil i en 80 kilometer zone. ja, blant de partiene da som ikke går inn for nærradio, hva for noen argumenter er det de kommer frem med, og som da kan være noe å tenke på hvis man i hele tatt skal kunne ta seg ned av de forbudene og restriksjonene som legges i veien for fri radio? Altså mitt inntrykk er at argumentene som brukes mot en opphevelse av NRK-monopol i en eller annen form, det går vesentlig på at politikerne må ha styring og kontroll, og at dette med radiovirksomhet er en kulturskapende faktor som da altså må styres. De vil bestemme over hva vi skal høre og se gjennom TV.
Men det riktige må jo være at forbrukerne, lytterne i dette tilfellet, skal bestemme hva de har lyst til å høre. Og det fordelen med en privat, en fri radio, det er at det er opp til lytterne. For slike radioprogrammer med konkurrerende selskaper må jo være basert på reklame, og det må foretas lytterundersøkelser om hva folk ønsker å høre. Og dermed så er programskaperne nødt til å legge seg opp til det folk ønsker. Ja, så du mener ikke at det skal være noen offentlig instans i alle fall som skal kunne, i alle fall når det gjelder radioprogrammer, det med TV er vel litt inn i fremtiden foreløpig. Men når det gjelder radio i alle fall, så mener du at det er egensensuren som skal være rådende? Ja, så har vi gjort nøyaktig på samme måten som i avisene. Det er jo veldig mye søppel som skrives i avisene, og vi ser jo nå hvordan for eksempel Fremskrittspartiet stadig vekk blir skikanert i leserbrev, hvor partiet blir sågar sammenlignet med ideologier som står oss veldig fjernt, og som er fornærmelse mot alle våre medlemmer. Men vi har altså metoder og tydel for å få stopp dette, nemlig vi kan klage til pressens faglige utvalg for eksempel, som vil ta opp dette, og avisen er nødt til å holde seg innenfor gjeldende injurielovgivning. Det samme bør da være tilfelle når det gjelder radio- og TV-virksomhet. Ja. At de får sende fritt, men så får vi ta det opp og gå til rettssak hvis de bryter norsk lov når det gjelder injurier og den slags. Ja, det ble mye prat dette her med en radio prøver å spille litt grann musikken imellom. Jeg vet ikke om du har en eller annen plate eller et eller annet kutt du kunne like å høre. Ja, det kunne godt tenke meg Mods med Revansj. Ja vel, det skal sikkert la seg gjøre. Du skal jo nå inn på Stortinget tur allerede nå på mandag. Ja, det er jo da bare for å bli vist rundt og satt inn i arbeidsrutinene på Stortinget. Det er da Carl I. Hagen som har satt for oss tidligere som skal vise oss rundt. Både stortingsrepresentanten og varamenn, og jeg er jo da første varamann her fra Rogaland. Ja, akkurat. Og vil vi da få tatt opp forslag om å gjennomføre fri radio? Er det noe som står på programmet? Opphøvelse av NRK-monopolet står på programmet til Fremskrittspartiet, og jeg har hørt at professor Fridtjof Frank Gundersen, som er valgt som uavhengig kandidat fra Akershus, men på vår liste, allerede har uttalt at dette er noe han ser på så viktig at det blir noe av det første han vil arbeide med på Stortinget. Det at Fremskrittspartiet da går inn for å oppmyke NRK-monopolet, som vel er en svært, kan man si, en ungdomsvennlig tankegang, det er ikke for å, det er ikke med baktanke for å stjele stemmer, vel, nå er det litt sent å snakke om det, men før valget i alle fall, det har ikke vært, det er ikke med tanke på det. Nei, vi har jo ikke foretatt noen meningsmålingsundersøkelser om det er populært eller ei. Det som teller for oss, det er at det er uakseptabelt i et demokrati å ha et monopol på kringkastningsvirksomhet. Det er nøyaktig like uakseptabelt som det ville vært om vi skulle hatt et avismonopol, et statlig avismonopol i Norge, slik man har det i Østblokklandene. Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare jernteppe blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall som forbyr privatradio og da nærradio. Og sammenlignende med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vond smak når du hører i Norge at politiet får til oppgave å storme opp trappoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere, omtrent på samme måte som tyskerne gjorde under nazistkrig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegge trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastingsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvor langt må man gå, for å si det sånn, før nærradio kan sies å få negative sider? Hva må man sende da? Nei, så lenge det er en form for selvsensur, og man altså er nødt til å holde seg innenfor injurielovgivning og
lovgivning når det gjelder pornografi og slikt, så tror ikke jeg det kan ha negative virkninger overhovedet. Nei, og sende politisk propaganda og sånt, vil dere gå inn for det? Ja, det må jo være opp til den enkelte stasjonen, hva og dets eiere, hva slags stoff de ønsker å sende. Og hvis det er politisk propaganda, en sånn en type, at de fleste reagerer negativt på det vel, så vil jo ingen lytte, og da gjør det i alle fall ingen skade. Men vi kan ikke gå inn for noen slags form for sensur, at hvis Rød Valgallianse ønsker å drive nærradio i Stavanger, så er det opplagt at det er de soleklare rett til å gjøre. Ja, hvis man skulle kunne dreve dette her, så er det jo, kunne det jo vært aktuelt med støtte fra staten. Hvordan stiller man seg til det? Nei, det er jeg overbevist om at vi i Fremskrittspartiet vil gå sterkt imot. Vi er jo imot pressestøtten, og vi vil gjøre det samme prinsipp gjeldende når det gjelder radiosendinger. Man får finne andre finansieringskilder. Som da for eksempel å la lyttere bidra med en mindre sum, eller eventuelt materiale, da, for å si det sånn, som man kan benytte til sendinger. Ja, i sånne små nærradioer har jeg forstått kan drives veldig rimelig av organisasjoner og lager, og da kan jo disses medlemmer støtte opp økonomisk. Mens hvis du tenker på større sendinger som skal gå ut over hele landet, så må det vel finansieres ved reklame, og det ser ingenting negativt i. Og med det så tror jeg vi sier takk til Jan Simonsen, og til slutt skal du få lov å ønsker deg en plate? Jeg vet ikke hva det skal få bli. Ja, jeg kunne godt tenke meg at vi kjørte et klipp fra en av mine store politiske forbilder. Kanskje den største politiske personligheten i nyere Norges historie, nemlig Anders Lange. Så det er ikke musikk vi skal få lov å høre, altså? Vel, du får jo høre etter, så får du kalle det hva du vil, men Anders Lange vil deklarere et dikt. Vi får gjøre det. Og i den anledningen så kan vi kanskje forme det som en hilsen til hvem skulle det bli? Ja, det må jo være til alle som setter pris på en sånn politiker som Anders Lange, og de ideene han sto for han hadde en god person, sunt folkevett. Og han sto for, selv om han uttalte seg noe annerledes enn Carl I. Hagen, så sto han for de samme grunnsyn, og jeg vil gjerne benytte anledningen med å sende denne platen til alle de som hjalp oss under vårt valgkamp, og ikke minst da til å slutte med å stemme på oss. Ja vel, og da takker vi aller hjerteligst Simonsen, som var så hyggelig å stille opp til dette litt grann uformelle intervjuet i alle fall. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skåle og hyke. Korvald kan sitte med sumelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemnen skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krydd. Dovre. Nei, nå har jeg glemt det. Nei, jeg har glemt det. Sånn. Byer og bygder, svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Sofaer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger, begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme. Honning og manna
og egglikør. Ja, det var en frisk tale fra den avdøde. Ja, det ble sendt på Skjølvik det på høsten på 81. Hvis dere har lyst til å høre musikkprogram Knut Radio Koma, så finnes det i hvert fall et som heter No Disco Sound. Det var to piratprogrammer i radioarkivet på YouTube som heter No Disco Sound. Og det ene er med Knut, og det andre er med Endre. Dere hører vel fort hvem som hvem. Dessuten så er det vel interessant å høre piratradio med Endre, og vil jo tro da. Vi satser ikke noe særlig på bare å spille musikk og drikke oss fulle og sånn. Så. For eksempel radiopiraten i Oslo, Torsted gjorde da. Det var jo morsomt det også, da, men vi satser litt mer seriøst. Men tog jo rett og slett og så knekte hele NRK-monopolet med hjelp av våre sendinger. Det ble jo sånn diskutert mange gang på NRK om NRK-monopolet skulle oppheves. Både på riksnettet og lokalt. Og når det ble gjort på riksnettet, eller det ble gjort lokalt, så var det alltid opptaget fra Siddes Radio i Stavanger, Piratradioen, som ville brukt til illustrasjon. Dette gjorde professor Fridtjof Frank Gundersen veldig interessert. Han fant ut at hvis noen kan lage så billig radio som Piratradio, så må de jo få lov. Så Fridtjof Frank Gundersen var den første som lanserte ideen om å oppheve NRK-monopolet. Han ble jo valgt inn på listen til Fremskrittspartiet, men som uavhengig kandidat, så han var jo aldri egentlig en Fremskrittspartirepresentant. Den ideen om å oppheve NRK-monopolet, den plukte Lars Roar Langslett opp med en gang. Ja, så ble det sånn, det var jo borgerlig flertall da, så NRK-monopolet røyk. Jeg har lyst til å høre mer. Jeg synes det er veldig spennende dette. Jeg håper dere også synes det. Knut, han stilte jo opp på NRK, han. Eller var det motsatt? Det var når du sto på EPA og skulle intervjue folk, så kom NRK for å intervjue deg. Her er opptaket. Der er klokka 7:15. God morgen, her er Stavanger, fredag 16. oktober, fortsatt i paraplyens tegn. Dagens tilbud til nå i alle fall er regn. NRK-monopolets stilling har vært et sentralt tema den siste tiden, ikke minst i forbindelse med regjeringsskiftet. Ole Bjørn Rongen har fundert på dette. Hva vil vi kunne høre på radio når monopolet mykes opp? Blir det noe slikt? This is the sound of free radio in Norway. This is Radio Cities. Cities Radio, the station of the stars. Nå hørte vi nettopp en kjenning som gikk på lufta her i Stavanger-området sist helg, nær P2-frekvensen, og du, Knut, representerer Radio Cities. Hva er det egentlig dere står for? Vi står vel ikke egentlig for noe, men vi er da en gjeng med ungdommer i alderen 18 til et par og 20 år som prøver å myke litt opp omkring NRK-monopolet. Ja, men det er vel en form for selvtekt, det er jo ulovlig det dere driver med. Det er ulovlig, ja, men graden av ulovlighet, den ser jeg ikke som så veldig. Jeg føler ikke vi gjør noe veldig lovbrudd i alle fall. Men hva risikerer dere hvis dere da blir peilet inn og tatt? Ja, da kan vi jo. Da blir vel stort sett utstyret inndratt, og det blir trua med bøter, men det har foreløpig ikke blitt gitt. Så dere føler dere ganske trygge? Jeg føler meg ganske trygg, ja. Hva slags folk er det dere vil nå med sendingene deres? Vil nå? Vi prøver jo å nå grunn alle grupper, men selvfølgelig så blir jo programmene lagt
til en aldersgruppe da, som passer omtrent til vår egen alder, og dermed så blir det spilt mye musikk og kanskje for lite seriøst stoff sett ut fra andres øyne. Ja, men nå vil dere da på egen hånd være med å mjuke opp NRK-monopolet, sett at alle andre grupper som hadde spesielle interessegrupper å henvende seg til også begynte med det samme. Vil ikke det bli nok så kaotisk i etteren etter hvert? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Det er svært langt igjen til det begynner å bli kaotisk. Da må man opp i ja, 30-40, opp imot 50 stasjoner på etteren, og det er svært lenge igjen før det er så mange stasjoner i Stavanger i alle fall. Så kaotisk, det tror jeg ikke det kommer til å bli. Kan du helt til slutt si noe om programmet som kommer i neste sending fra Radio Cities? I neste sending så vil det bli en del intervjuer, og det vil bli, vi har vært en liten tur ned på EPA og pratet med noen folk, noen lyttere, og vi har også blitt stilt en del spørsmål fra lyttere, og i tillegg så vil det bli musikk, hovedsagen er musikk. Vel, vi får se, eller kanskje rettere sagt høre. Kanskje, og intervjuer Ole Bjørn Rogn. Jeg har gått med en aktiv PR-agent der, Knut. Skal vi se, er det noen kommentarer? Ja, du har skrevet. Hvor slakter på halalvis foregår i Norge. Det store slakteriet som... De store slakteriene har ansatt en muslim for formålet. Det er lett å finne med nettsøk. Ja, vi er jo veldig enige om denne saken der, Knut, for det var faktisk du som skrev det. Du skriver at du bruker Mac Mini. Den er ikke så dyre og er fleksibel, og man trenger ikke kjøpe alt på en gang. Du kan bruke HD-TV som monitor og ja, keyboard og mus. Det har jo definitivt liggende, men det er jo trådløst det med programvare for Windows, så det må jeg sikkert kjøpe på nytt, men det er jo greit. Du får den for 200 euro, ja, men kan du da digitalisere VHS-kassetter? Jeg må selvfølgelig ha VHS-spiller, og det har jeg faktisk fått fatt i. Jeg fikk fatt i en som verkte. Det er ikke lett det å få fatt i en fungerende VHS-spiller, altså. Snakke om det, hvis det er noen som har VHS-opptak av sendinger fra lokal-TV i Stavanger, enten det nå er vår egen stasjon er TV, eller om det er Due TV, eller Kanal 1, eller for så vidt TV Vest også. De var jo heller ikke så veldig gode, for å si det mildt. Så er det interessant å få fatt i de VHS-kassetterne. Spesielt hvis du skulle ha opptak av Due TV sin film Stoffet kommer i morgen. Den er jo helt utrolig. Med en avdød ungdom som... spiller en av hovedrollene der. Ja, nei, vi skal ikke snakke om det nå. Vi skal jo egentlig ha det hyggelig her. Det er jo fødselsdagen til Knut. Ja, vi var på Baltasar i går. Ja, Baltasar. Og du vet, jeg har det jo med å skrive på lapper, ikke? Skal vi se om jeg har skrevet noe her som er fornuftig, da? Ondskapens problem skyldes at Gud har fått vondt i hodet. Han har gitt opp. Ja, ja. Det må være for de som tror på Gud, det er da. Ja, ja. Ja, han spilte jo den der din dag i går. Han spilte han jo litt av en helt i starten i dag også. Og det var faktisk den første sangen som Radio Phoenix i Randaberg noensinne spilte på lufta. Det var åpningen deres, det var akkurat den, din dag av Åge Aleksandersen. Men så det står her, Radio Phoenix fløy for nær solen. Og da jeg skrev at solen, det var lanternen i redaktørens kommentar. Altså, Radio Phoenix fløy for nær solen, og antennen smeltet. Ja, akkurat om det var morsomt, det går jo definitivt an å diskutere. Krigsforbryter. Å ja.
Dere vet jo det som onomatopoetikon, sånn lydskrivende, lydbeskrivende ord, sånn som foss og sus og sånt, onomatopoetikon. Det er faktisk et navn på en krigsforbryter som er sånne lydbeskrivende, Slobodan. Ikke sant, du hører med en gang Slobodan, hva slags slask og forbryter han er. Slobodan er altså et nytt onomatopoetikon. Siste lappen. Ja. Jeg leser selv. Ikke det sant, da? Ja, hvis du ikke fikk lest det. Sukkeravgiften er verst for trønderne. Karsken blir dyrere. Jo da, det er sant det. Det er sant det. Ellers så hører dere, vi har ikke på trollet i dag. Skal vel snart gjøre det også, men jeg har hatt en større sånn gjenoppretning av PC. Den holdt på i timesvis. Jeg er ferdig til start nå, men jeg har bare ikke startet den enda. Så jeg har ikke vært på Facebook og sånt enda i det hele tatt. Men jeg kan jo se her om det har kommet noe nytt på Facebook. Det står her. 99 pluss uleste meldinger. Så bare 100 meldinger har det kommet i løpet av natten. Det var noe voldsomt. Gratulerer med dagen, Arel, står det her. Håper du får en fin feiring. Ja! Nå kom jeg på noe. Det er jo derfor det er så lett å huske fødselsdagen til Knut. Vi har jo samme dagen. Da får vi ta oss en skål begge to. Jeg ser jeg får det travelt med å besvare alle de hilsene som har kommet både nå på Facebook. Jeg sier tusen takk for alle sammen. Det blir nok en nydelig dag. Ja, Vere, det kan vi jo ta oss og se på nå. Det er jo litt tidlig den når solen har knappast stått opp. Men jeg tror det kommer til å bli helt flott i dag. Bortsett fra temperaturmessig. Det kan ikke bli så mye mer enn et par og 20 grader, dessverre. I går så var det vel ikke mer enn 19. Dagen før det vil jeg ikke snakke om, for da regnet det. Men vet dere at det natt til i går, selv om jeg ikke vil snakke om det regnet, så er jeg litt glad for det. For det regnet faktisk så mye at det har litt betydning. Altså hvis det bare drypper, så hjelper det ikke naturen, eller en balsen, eller elven en plass. Men i går, natt i går, så regnet det faktisk ganske kraftigt. De som så vedbloggen, de så jo det på alle de dammene som lå igjen. Ja, vær i Stavanger, det har jeg også fått. Ola har sendt det. Jeg har ikke helt sett hvordan det ser ut, men hvis de er riktig uheldige, så ligger det et kvitt dryss. Over det hele, det er i hvert fall kaldt nok til det. Nå var det ikke varslet nedbør da, men nedbør i Stavanger, det kommer det jo nesten uansett om det varslet eller ei. Det er jo en slags forbannelse det. Regne holdt på å si. Ja, vi trenger ikke bruke banneord, det blir en uvane. Jeg pleier å ha et fint å vaske radiospråk, jeg. Men av og til nå tingene i Stavanger blir for jævlig utlagde, så går det an å si farens arkitekter, altså det er lov det også. Men ikke sant, hvis du bannes sjeldent, så tror jeg folk legger mer merke til det. Altså han der en pøgg som sier fuck i hver setning.
Ser dere Pug? Jeg vet ikke om dere ser Pug. Det er en av de videobloggerne jeg ser på, One Pug Life. Om jeg vil anbefale den, jeg vet ikke jeg. Det går vel an å anbefale den, men... Nei, det... Se han selv, jeg vil ikke anbefale den. Kan du si det sånn? Så det rett sett blind old outdoor, så borte i Filippinene, han synes jeg ganske kjekke. Det en annen i Filippinene jeg så på før, han synes jeg begynte å bli tåpelige. Jeg håper ikke mange synes at jeg også har blitt tåpelige. Jeg vet jo aldri. Og så så jeg mye på Trucker Josh før, men han ble jo også tåpelige. Han begynte å filme mye inne i huset sitt, og har du sett noen som har det verre inne? Han har jo malt alt rødt, og så klistret YouTube-merker opp overalt. Ja, det betyr jo at han har noen som ser på ham det når han får tilsendt YouTube-materiell fra YouTube. Det er jo mer enn hva jeg får, men jeg synes han ble tåpelig. Kanskje jeg også er tåpelig, kanskje det er derfor dere som får se på kaffebloggen. Vet de andre... De har ikke så fantastisk mange seere heller, altså. De har noen hundre, Pug har noen tusen. Men ikke sant, han har jo hele verden som marked, han. Jeg har bare Norge som marked, siden jeg snakker norsk. Altså, svenskene forstår jo ikke norsk. Danskene forstår ikke norsk. Det er bare meg i Norge som forstår både svensk og dansk, så det skulle vært norsk. Jeg vet ikke hva det er sånn. Det som virkelig er et problem, det er for dansker å forstå svensk. Det går vist nesten ikke det hele tatt. Nei, vi er veldig privilegierte, men som forstår norsk, svensk og dansk og akkurat like godt som det skulle vært norsk. Men nå har jeg lyst å avslutte. Jeg har fått i hvert fall muligheter til å lage en værblogg fra Stavanger nå. Men kan du ta seg og se på helt til slutt hvordan været ser ut. Bare uten å redigere det. Jeg kan gå ut på trappen og filme, og så kan vi ta og se den videoen som jeg har fått av Ole, som jeg jo heller ikke har fått sett da. For dere se hvordan det ser ut akkurat nå. Så får dere ha en riktig god dag. Gratulerer med dagen både til Knut og til meg, og vi skal feire på Casa Nano i kveld. Ha en riktig, riktig god dag. Tirsdagsmorgen satt jeg, kikket på regningsbunken. 1,5 meter høy. Kan ikke se ham mottatt, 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 kan ikke se ham mottatt. Fra bank og kemner og en slags svineri. Da, nederst der i bunken, så lå det et vakkert lite brev ifra Lotto på Hamar. Der det stod at han hadde overført til kontoen min 5,2 millioner. Jeg tenkte at det her måtte feires, så sprang ned og kjøpt meg en hel kasse øl. Jeg vaklet meg frem imot kassa, da hørte jeg fanfare og et jævla høyt brøl. Det stod røl i en søe, og Halvor Flatland og hele Oslo gospelkor. De hylet og bar seg, og kyssa og klemt meg, jeg var kunde nummer 10 million. Det er min dag i dag. Vi møtes på fri, jeg klokka
get married tonight. Jeg kikker fortvila på tusen Birgitte, men hun nikker, alright, alright. Det min dag i dag, herregud for en herlig dag. Det min dag, min dag i dag. Oh, la, la, la. Min dag i dag, herregud for en herlig dag. Det min dag, min dag i dag. Nå var gode og dyre, vi ville bli gift, men en prest var ikke enkelt og fin. Da hørte vi noe bandskap til singla i glass, og Bjørn Eidsvåg kom ramla ned. Halleluja! Og jeg svarer ja, og Cindy sa yes, og snart lå vi der godt begge to. Jeg fortalte om Åmot og Ulvang og Sputnik, hun sa at Norge er landet mitt nå. Altså der, solen holder på å komme opp, og det er jo helt skyfritt her, så det blir i hvert fall sånn solmessig en fin dag. Og da kan jo temperaturen bli ok også. Jeg tror ikke det skal være så mye nedbør i Norge heller, altså. Så da får vi se disse her bildene som Ola akkurat har sendt meg. Jeg har ikke sett de selv, altså, som sagt. Så nå kommer de ifra Stavanger i dag. Jeg pleier jo ikke å si noe, men jeg må gratulere med dagen, Arel. Håper du får en fantastisk dag. Så får vi se litt. Nå skal jeg ikke si mer. Tatt fra Revheim. Møllebukket tror jeg kommer litt senere. Igjen, gratulerer med dagen. Håper du får en fantastisk dag. Ja, takk for det, Ole. Ja, det blir jo en fin dag her. Vi tenkte å spise en bedre middag i kveld på Casa Nano, sammen med Paco og Josefa, som blir fire stykker. Det er en viss tradisjon for det. Vi har vel gjort det i 10 år nå, i strekk eller noe sånt. Også kaldt der ser ut i Stavanger. Så kaldt er det nå ikke her da. Så tenkte vi så starte dagen med å gå opp på en bar rett med kjerkegården her nå, og ta en formiddagspils der, rett og slett. Med kjerkegården. Det er mange rare plasser de legger barer i Spania. På sosialkontorene er faktisk ganske vanlig å legge barer, sånn bar sosial. Litt annerledes enn Norge. Nei, tusen takk, Ole.
Og tusen takk for alle de kjekke videoene du sender. Dere får ha en riktig, riktig god dag alle sammen. Hurra, hei, jeg håper jeg så glad i dag. Hurra, hurra, hurra.